Velkommen tilbake fra pause, alle sammen. Til nå så har vi på dette seminaret om hvordan vi skal komme til null overgrep. Så har vi snakket om den juridiske siden av arbeidet mot voldtekt og seksuelle overgrep. Og nå, og frem til klokka ett, skal det handle om forebygging og hjelp. Og vi skal også snakke om holdninger. Og vi skal fylle opp stolene bortover her etter hvert. Men først så er det meg, og sammen med psykolog Peder Kjøs og lege Kaveh Rashidi. Peder er psykolog, forfatter og programleder, kjent fra TV-programmet «Jeg mot meg» på NRK 1, og podcastene «Hos Peder» og «God bedring» på NRK, det må man si. Ja. Og så er Kaveh er jo da fastlege og aktiv deltaker i offentlig debatt, blant annet som forfatter og fast baltist. Han er kjent fra TV 2-programmet «Helsekontrollen» og NRK-programmet «God bedring», der han har fast innslag om Kaves kabinett. Det høres litt spennende ut. I den podcasten «God bedring», start med deg, Kaveh, så viste du til forskning på menns holdninger til voldtekt og samtykke. Og da, når jeg hørte på den podcasten, så virket du ganske opprørt over det du hørte. Kan ikke du fortelle litt om hva var dette for noe? Ja, opprørt ble jeg sikkert fordi jeg i utgangspunktet var litt ignorant og trodde at holdningene til menn, i alle fall unge menn i min generasjon, kanskje til og med så fordomsfull som å si at menn med høy utdanning ikke hadde så dårlige holdninger lenger. At vi var på en måte kommet til et sted der vi hadde holdninger som var det jeg vil kalle oppegående omkring overgrep. Så jeg prøvde å finne litt forskning på det. Og da tenkte jeg, en gruppe menn som i hvert fall ikke bør ha noen negative holdninger omkring overgrep, er jo dommere. For de jobber med dette, de har veldig, veldig mye makt. Og mannlige dommere burde jo ikke, hva skal man si, være offer for gammeldagse voldtektsmyter. Og en typisk voldtektsmyte er at kvinnen har et ansvar for et overgrep hvis hun har hisset opp mannen seksuelt. Og det spurte man jo menn, mannlige dommere om. Og det man helt spesifikt spurte om var, jenter bør ikke hisse opp menn seksuelt når de ikke vil ha sex selv. Og det ble utgitt i tidsskrift for Norsk Psykologforening, og da var det 13% av norske dommere som mente at det var et riktig utsagn, at kvinner ikke burde hisse opp menn. Og det er jo helt vanvittig å ha den holdningen og så ha den rollen man har i rettsvesenet etterpå. Så da lette jeg litt mer i liksom allmennhetens oppfatninger. Da fant jeg en studie fra NTNU hvor de hadde intervjuet menn som i snitt var vel 27,9 år, så igjen, unge, fremadstormen. Dette her er liksom fremtiden og generasjonen som skal være bedre enn den forrige. Og de fikk presentert en lang rekke voldtektsmyter, eller overgrepsmyter. Ting sånn som, de fleste seksuelle handlinger blir av både kvinner og menn ansett som forspill til samleie. Eller, dersom en kvinne ikke yter fysisk motstand, kan det ikke kalles voldtekt. Eller, når en kvinne tillater berøring og kyssing, gir hun uttrykk for at hun ønsker sex. Veldig sånn typiske sånn steinalder-ideer som jeg tror ligger til grunn for at overgrep i det hele tatt kan eksistere, er at man må på en måte tro på disse tingene. Så spurte man mennene, hvor enig er du i dette på en skala fra 1 til 5? Hvor 1 er helt uenig, dette er galskap, 5 fullstendig enig, akkurat sånn er det. Og det jeg lurer på er, hvor mange menn er det som i snitt svarer mer enn 3, altså som er mer enige enn uenige i disse tingene? Og der også lå tallet på 13,2%. Så rundt hver åttende mann er liksom tilbøyelig til å tenke at ja, dette er ikke så høl i huet. Det er jo en viss logikk. Litt oppmuntring betyr at hun vil gå hele veien. Ja, og hva skal man si? Når det er grunnlaget, når det er på en måte det samfunnet vi har å jobbe med, så er det ikke så rart at så mange tusen opplever seksuelle overgrep hvert år. For det er jo tydeligvis et eller annet veldig galt med måten vi tenker på sex, samleie i samfunnet, selv blant folk med høy utdanning, selv blant unge folk. Og det er det jeg tenker er veldig opprørende i dette, da. For det dreper litt håpet mitt om en nullvisjon, om at dette er noe vi kan klare å unngå. Da må vi i hvert fall starte med barnehagebarn og lære dem å ikke bli til 28 år gamle kjipe menn. Ja, du er litt sånn, så du går inn i dette her med litt sånn pessimistisk. Det gjør meg alt i livet. Gjør meg alt i livet.
Jeg pleier å våkne om morgenen, og så jeg står opp om morgenen, så blir det, en skikkelig dårlig dag. Så blir jeg helt liksom, positivt overrasket. Da. Så det, vi får håpe at du blir litt positivt overrasket, vi får se. Men hva tenker du, Peder, om det, disse tallene, som Kave, den forskningen som Kave refererer til? Ja, jeg synes også det var nedslående tall, må jeg jo si. Også, men så blir det selvfølgelig sånn, hvordan skal man tolke det da? For hvis man, et sånt utsagn som for eksempel at ja, hvis en dame kliner med deg og sånn, så betyr det at hun er interessert i sex, og så svarer man, ja, det tror jeg nok ofte stemmer. Betyr det at man er villig til, at når hun da på et litt senere tidspunkt gjør det klart at det var hun overhovedet ikke interessert i, tenker man da, å ja, ok, sorry da. Sånn at på en måte antagelsen kan jo, for dette er jo hele tiden forhandlinger, ikke sant? Sånn at jeg tenker av hva man tror om det da. Og hvis en dame eller mann for så vidt liksom på en eller annen måte er med et stykke, betyr det at vedkommende er interessert? Ja, det kan det vel gjøre. Men betyr det, det store spørsmålet er jo, og hvilke rettigheter gir det deg, på en måte? Er det sånn, har du sagt A, så er du pen nødt til å si B? Eller på en måte, er det liksom sånn, hva betyr det i holdningen da? Så jeg prøver liksom å trøste meg selv kanskje litt. Du med, ser på det ikke fullt så pessimistisk negativt? På en måte da, fordi at jeg tenker at liksom, man kan godt mene at en dame som oppmuntrer, det er godt mulig at hun er interessert i sex, men det er ikke det at du føler at dermed så, hvis hun ikke er med på det likevel, så har du en rett, liksom. Mm. For jeg tenker det er et nytt skritt, da. Og det å ta det skritt igjen til å liksom tenke at liksom, ja, nei, men nå har jeg på en måte underskriften, nå har jeg en kontrakt, nå er det riktig. Eller enda verre, at liksom hva han eller hun syns er ikke så viktig. Det viktige er at jeg får gjort mitt på et vis. Hvis man begynner å tenke sånn, så tenker jeg, da tror jeg vi kommer under, godt under, håper jeg, 13%. Da. Er det tolkningsrom her i denne forskningen, kanskje? Ja, det viser jo litt at jeg faktisk er en ganske negativ person i slinnet. Men jeg tenker jo litt på det som, jeg liker litt sammenligningen med innbrudd i hjem, at hvis man ikke låser noen av dørene sine i huset og legger frem verdifulle gjenstander, så vil jeg ikke si at det er en oppfordring til å ha et innbrudd hjemme. Det er ikke et samtykke på det. Det er ikke et samtykke. Nei. Samtidig så forstår jeg at tyven kan se på dette her som en mulighet. Jeg ser litt på overgrep på samme måten, men da svartmaler jeg jo menn i at alle menn bare er ute etter å på en måte overgripe folk. Og det er jo ikke det som er tilfellet i det hele tatt. Og selvfølgelig vil det veldig ofte klining, veldig ofte er det et hint om at man har lyst på et samleie fra begge parter. Og så er det kanskje det du sier om at men øyeblikket før man starter et samleie, eller under samleie, hvis man da ombestemmer seg, det er da den andre også må klare å skjønne at her er spillereglene noe annet. Men da tror jeg kanskje at de mennene som tror på voldtektsmyter også er dårligere i den delen av leken. Ja, ja, og det er jo det med, for det er jo hele tiden, det er forhandlinger, ikke sant? Hvem kan du og jeg være for hverandre? Hva skal vår, hva skal vårt samspill være? Det er jo kontinuerlige forhandlinger, og hvis man der begynner å bli liksom rettighetsorientert og ikke er så opptatt av den andre, så blir det jo vanskelig. Og det tenker jeg også, det med innbrudd, eller ikke en gang innbrudd, men bare å gå inn i et hus, det er ikke en så dum sammenligning det. For hvis, hvis et hus står ulåst og med masse verdisaker, så vil jo noen av de som går forbi tenke at liksom, ja, da kan jeg. Men de fleste vil jo ikke det. De fleste tenker jo liksom ikke at ja, da er det fritt fram. Man tenker, oi, de har glemt å låse. Man går jo ikke dermed inn og forsyner seg, liksom. Men det er også et interessant skyldspørsmål der, da. Fordi den som ikke låser hjemmet sitt, vil jo få skyld. Faktisk. I en sånn forsikringsverden, så vil du oppfatte det som skyld. Mens i et mer humanitært perspektiv, så kan vi jo ikke si at den som gjør noe feil er den som ikke låser døra. Den som gjør noe feil er, altså det er fortsatt innbruddet som er den ulovlige handlingen, som overskrider rettighetene til personen som eier huset, sammen med overgrep. Ja, og tilbake til det med dommerne, det er det som er så skummelt når dommere sier det. For de burde vite bedre, tenker du? De har veldig mye mer makt enn en tilfeldig 28-åring på gata.
og setter et signal. Men uansett da, om hvor stor prosentdelen er på det her, sånn, så er det jo, det skjer jo overgrep, det skjer jo voldtekter. Og så det ligger jo antageligvis noen holdninger bak det også. Og da lurer jeg på, du som er psykolog, sånn, er det mulig å endre holdninger? Det tenker jeg jo at heldigvis så er det jo god grunn til å tenke at det er mulig, fordi at ellers så hadde ikke dette her vært forskjellig rundt i verden, og det er det jo, ikke sant? Ja. Det finnes, det er forskjell på land, og det er forskjell på liksom innad i land på forskjellige områder, og det er også forskjell på folk, så det er jo ikke sånn at liksom den holdningen er gitt en gang for alle. Det er også forskjell over tid, ikke sant? Jeg tror at vi har andre holdninger nå enn i, ja, lenger tilbake da. Så tenker jeg at disse holdningene her er helt åpenbart påvirkelige da, plastiske liksom. Og at det har med liksom ganske, jeg tenker, på en måte så har det jo med liksom den enkelte sin forståelse av hva det er å ha et samspill med et annet menneske da, den enkeltes forståelse av den andres rettigheter eller på en måte integritet og hvilken rett man har til å gjøre sitt eget gjeldende mot den andres vilje og sånn, ikke sant? Og over der igjen så er det jo den mer sånn sosiale oppfattet aksepten da, av hva som er lov, liksom. Mm. Så jeg tenkte på her om dagen, for eksempel denne filmen Grease, hvis du husker den. Ja. Ja, ikke sant? Så er det jo på en måte... Der er det mye rare holdninger. Det er det det er. Ja, det er, og den filmen er ikke fra hverken yngre eller eldre steinalder, ikke sant? Den er ganske ny, laget i Vale, 78 eller noe sånt. Ja, noe sånt. Og der er det liksom... For de som ikke husker den, da. Amerikansk high school, litt sånn kjærestegreier, ja. Sjekking. Ja, og det er på en måte bad guy og good girl som har en liten romanse på sommeren, og så møter de gjengen sin og gutta rundt han. Liksom, kom du langt, eller måtte du slåss med deg? Liksom, som om det var en helt normal ting å spørre om. Liksom. Og i 1978 så var det tydeligvis... Liksom, på et vis en slags sånn musical-linje som ingen stusset på. Mm. Men nå da? Åja, hun gjorde vel motstand. Fikk du det til, eller? Herregud, det er jo en psyko-ting å si. Du hadde blitt hengt ut. VG var ryddet for seg. Det hadde ikke funket nå, liksom. Og der tenker jeg, det er en liten og kanskje dum ting, men jeg tror da at det er betydningsfullt, at det ikke lenger er liksom noe du kan snakke om på den måten, noe som ikke lenger er en sånn her... artige ting. Helt annen forståelse. Men så er jo... Det som er problemet her er jo på en måte at det er individual psykologi og kultur, ikke sant? For kulturen har forandret seg mye. Individual psykologi er noe litt annet og litt vanskeligere. Ja, for det var det jeg tenkte på. For nå snakker jo du om holdninger som endres gjennom samfunnet. Nettopp. Men på enkelt individ, der er det kjørt, eller? Nei, jeg tenker jo... Men der blir det jo... Det er vel litt sånn at liksom, jo mer entydig kulturen blir, jo større betydning får individualpsykologien for forskjell. Ikke sant? For hvis liksom ikke kulturen er så entydig, da, så vil folk kunne være veldig forskjellige uten at det sier så mye om dem. Men nå da, hvis du voldtar noen, så sier det mer om deg nå enn det det gjorde i 1880. Ja. Hvis du skjønner. Ja. Eller hvis du henger med på det. Du bryter den, litt mer med samfunnet. Ja, og da er du mer på en måte, du gjør en ting som ikke er sanksjonert, sånn at det har med deg å gjøre. Og det gjør det på en måte litt vanskeligere, da, for da det er det ikke sikkert at de mer sånn samfunnsmessige holdningsarbeidet får så stor betydning for den enkelte likevel. Ikke sant? Og da må vi mer inn i på en måte, det terapeutiske og det mer individuelle overfor den enkelte personen. Hvordan gjør du det da? Ja, det er jo på en måte... det som er problemet der er at mange av de man gjerne skulle hatt i terapi, de kommer jo ikke i terapi, ikke sant? Men her finnes det jo etter hvert mange som jobber med det, sånn som veldig viktige ting som for eksempel alternativ til vold, og mange seksologer som jobber med dette her og sånn, ikke sant? Og prøve å få den enkelte personen som ikke liksom er med på samfunnets holdninger til dette her, og få dem mer inn i folden på et vis. Da. Så vet man jo mye om hvilke mennesker som vil ha en økt risiko for å kunne
gjennomføre et overgrep senere i livet. Mm. Så hvis man for eksempel har blitt utsatt for overgrep selv Nettopp. I barn- og ungdomstid, så har man en høyere risiko for å gjennomføre den handlingen overfor noen andre senere. Mm. Og der har man også en mulighet til å gripe inn at når folk blir utsatt for overgrep, eller hvis man har belastende oppvekst, barndom, så vet man at dette, her har vi en risikosituasjon. Den personen er ikke bare til skade for seg selv, kan være til skade for andre. Vi kan gripe inn og gjøre mer enn vi allerede gjør. Mm. Jeg tror hvis du går bakover, hvis du starter med menn eller kvinner for den saks skyld som gjennomfører overgrep, og så går du tilbake, så finner du stort sett et punkt hvor de var i kontakt med helsevesenet for et eller annet, hvor man kunne ha løftet blikket litt og prøvd å hjelpe dem til å bli mer avbalanserte mennesker som ikke tyr til den typen handling i sånne situasjoner, men som klarer å kommunisere følelser, som klarer å være mer oppgående. Da. For her er vi jo da inne i det interessante spennende mellom hvor det å hjelpe noen som blir utsatt, også er å forebygge fremtidige overgrep. Nettopp. Og da må du tenke en forferdelig vond tanke som ikke faller oss så lett. For vi vil jo gjerne hjelpe et barn eller sånt, men det å til og med tenke at dette offeret kan være en fremtidig overgriper. Mm. Det har noe med liksom hva vi tenker at overgripere er. Hvordan vi ser for oss hva er en standard seksuell overgriper. Liksom. Mm. Det er en som gjemmer seg i en busk og hopper frem og gjør fæle ting. Og det er jo på en måte et bilde som jeg tror hindrer oss da, i å se hvem vi burde hjelpe. Mm. På et tidligere tidspunkt fra å gjøre disse tingene. For jeg tror den typen mer sånn litt sånn overfallspreget voldtekter er cirka en tredjedel eller noe sånt. Og så er det en tredjedel som jo er i relasjoner, ikke sant? Kjærestevoldtekter og i familie og sånne ting. Så det å, hvem er de? Hvem er den siste tredjedelen da? Det tror jeg er mer sånn date, mer sånn halvukjente. Ja, halvukjente, ja. Mm. Sånn Som du har møtt, men du har ikke en ordentlig relasjon. Da. Mm. Så det å tenke den tanken, og tenke det veldig tidlig, liksom. Og der er det også veldig viktig å ikke bare tenke at det her gjelder menn, men at det også er kvinner. Ikke sant? Det er jo noen saker etter hvert der også, som er veldig ille. Mm. Ikke sant? Og som går litt under radaren, fordi det er så vondt for oss å tenke da, den muligheten. Mm. Barnefamilieministeren Kjersti Toppe var her og åpnet i dag, og så nevnte hun en som heter Kristian, som har vært i media og snakket om de overgrepene som han har blitt utsatt for. Jeg så det, det var skikkelig ille. Ja. Blant annet fra sin stebestemor, var det vel, altså en voksen dame. Og det er jo kanskje sånn, altså må vi avkle noen myter om hvem som blir voldtatt og hvem som voldtar, for at det også skal være lett å snakke om, kanskje? Det hører jo inn under paraplyen voldtektsmyter, det også. Hvem er det som gjør det? Og hvorfor og hvordan? Mm. Og der er vi alle nødt til å gå bort fra den der sånn liksom litt forkommen, brutal fyr hjem til en busk-stereotypien. Mm. Det er ikke det som er tingen, liksom. Mm. Og hvis man tegner et bilde av at alle som overgriper noen andre er et monster, så gjør man jo behandling eller hjelp til de menneskene desto mye vanskeligere. Mm. Det skaper en enorm barriere for at de skal oppsøke hjelp. For det må ofte til hvis det er et eller annet galt med at hvis du først klarer å overgripe deg på noen andre, så er det et eller annet grunnleggende i det sosiale samspillet ditt som ikke funker. Mm. Du burde ha oppsøkt hjelp på et tidspunkt, men hvis da samfunnet også på en måte kaller deg et monster, så lager vi bare en stor barriere for å kunne hjelpe noen. Da. Det er veldig viktig. Da låser du det fast, ja. Men du, Kave, du hadde denne podcasten Snakk om sex. Mm. Hvorfor er det så, og nå snakker vi om overgrep, men hvorfor er det så viktig å snakke om sex? Det var jo en podcast rettet mot menn spesifikt. Da. Og jeg tenker at vi har nok oftere et dårligere språk for å håndtere seksuelle lyster, skuffelser, nederlag, forventninger, ønsker rundt alt som har med sex å gjøre. Man har en veldig enkel måte å kommunisere på, veldig tidsbegrenset også. Altså man snakker kort og ryddig om hva som skjedde, hva som ikke skjedde, så er man ferdig med det. Men det representerer ikke nødvendigvis det følelseslivet som menn har omkring det å ha sex. Og hvis man hadde klart å ha et litt mer voksen type dialog, som jeg opplever ofte kvinner er mye bedre på, så tror jeg også det kunne bidra til mye bedre seksuell helse. Ikke nødvendigvis bare færre overgrep, men bare bedre livskvalitet, bedre
seksuell nytelse med partner. Men jeg oppfatter jo at menn ikke generelt sett noe gode til å snakke om ting som ukomfortable innenfor sexverdenen. Da. Alt blir på en måte kleint med en gang. Og det litt sånn det på et fastlegekontor også, at det jo aldri tema. Hvis det et tema, så det når de på vei ut, og bare sånn forresten, så var det en ting som jeg kanskje burde ha tatt opp. Ja, så de kommer ikke til fastlegen for å snakke om seksuelle utfordringer? Nei, eller og for all del ikke det enkelt for kvinner heller, og smerter ved samleie for eksempel, det ikke et enkelt tema for kvinner å snakke om, og det underrapportert som bare det. Men hos menn så virker det som om det utenom sånn typ ereksjonsvikt, fordi da vet du at du kan få en pille, og så det den du går for. Mm. Andre aspekter av mannlig seksualitet utrolig lukka fra vanlig dialog, da. Opplever du også det, Peder? Ja, ja, det er samme. Det, er jo, det har jo med mange ting å gjøre, da, med mannsrolle og sånt å gjøre, ikke sant? Men det har jo også med den generelle praten om seksualitet å gjøre, da. Og der tror jeg det er viktig, både for å kunne snakke om ja, ting som skamfullt og vanskelig og sånne ting, for de som, både for de som står i fare for å kunne forgripe seg, liksom. Men også helt generelt, for jeg tror at når den samtalen åpner og flyter litt lettere, så er det også lettere å snakke om ting man har vært utsatt for, kanskje, også. Ja. Sånn at, og det øker jo liksom sannsynlighet for at man tenker den tanken, da. Kan det være sånn? Ja. Og at man da åpner for noen samtaler som man ellers ikke. Og da kan man kanskje få hjelp, ja, som igjen forebyggende. Ja, og så at man kan kanskje oppsøke noen man tenker at liksom, kan det være at den personen, og også både som behandler, men også egentlig som generelt medmenneske, da, at man på en måte kan nærme seg det feltet, fordi det snakker såpass mye om generelt, da. At det var jo, ja, det var liksom, det var noe av tanken med det TV-programmet Jeg mot meg også, ikke sant? At vi prater så mye om psykisk helse og tilstander at det blir greit å prate om, fordi alle prater om det, på en måte. Og så kan man si, skal man prate så mye om det hele tiden, da? Og jeg tenker ja. Og jeg tenker at det også gjelder med seksualitet og vold og andre sånne vanskelige ting. Jo mer vi prater om det, jo lavere terskel er det for å ta det opp, både hvis du har problemene selv, og hvis du aner at noen andre har problemer med det. Og ikke minst for å kunne prate med, jeg håper å si, den du har tenkt å ha et overgrep mot. Altså, hvis mannen kunne hatt et språk for å kommunisere at dette var jo skuffelse, hva som skjer nå. Og faktisk ha dialog, heller enn å på en måte ty til et slags fysisk mekanisme for å kompensere for en følelse inni seg som man ikke har ord på. Så tenker jeg det også hadde vært veldig, veldig nyttig. Bare i selve sexakten, på en måte. Mm. Ikke sant? Ja. Vi har snakket om nullvisjon her i dag. Og det finnes jo nullvisjon på flere områder i samfunnet. Nullvisjon mot mobbing, nullvisjon mot trafikkdød, mot selvmord har man også nullvisjoner. Og nå snakker vi om mye sånn, snakke om sex og inn på den siden, men hva tror dere hjelper for å oppfylle en nullvisjon mot seksuelle overgrep? Er det en samtykkelov som viktig? Er det jussen? Er det psykologien? Hva er det? Jeg tenker i alle fall at det er veldig fint å ha en nullvisjon, men jeg tror ikke det betyr at vi noen gang kommer til å oppnå det. Nå er vi jo så. Nå har jo du avslørt deg som evig pessimist, ja, da. Ja, ikke helt for meg. Men vi må i den retningen, og vi er såpass ekstremt langt unna null, at det veldig mye å gå på. Ja. Men jeg tror det summen av veldig, veldig, veldig mange handlinger i samfunnet, og fra hvordan man snakker om ting med barna sine, til utdanningsinstitusjonene, til lovverk. Altså det summen av uendelig mange tiltak som over år gir bittesmå resultater i riktig retning. Så tror jeg ikke at overgrep dessverre så enkelt som trafikkulykker, hvor man kan tvinge folk til å ikke drikke, ha på seg bilbelte og sette ned fartsgrensen, hvor du har veldig ryddige tiltak som veldig konkrete. Til det tror jeg følelser og seksualitet og samspillet mellom mennesker for komplisert. Så jeg tror ikke vi kan få den der drastiske fallet som man ser på trafikkulykker
med så få og enkle tiltak. Jeg tenker du viktig for å telle til null. Ja, nei, jeg tror heller ikke at man kan komme helt til null, men man må jo, man kan egentlig ikke ha noe annet enn en nullvisjon. Man kan jo ikke ha en på en måte 50 voldtekter i året er ok-visjon. Det går ikke, ikke sant? Ned til 50. Man må til null på en måte, da, selv om alle... Ingvild, som daglig leder i NOK Norge, hadde jo fine kronikker i sommer, var det vel, hvor sånn, hvem skal bli utsatt for seksuelle overgrep hvis vi ikke skal ha null visjon? Mm. Hvem rekker opp handa, den som kunne tenke seg å ta en for laget? Ja, og, ikke sant? Men så man må ha null, man kan ikke ha noe annet. Men selv om alle skjønner at det er på en måte urealistisk, så er det det man må likevel. Ja. Og der tenker jeg, jeg har jo veldig tro på denne her offentlige samtalen. Da. Og man ser jo det at holdninger over tid og holdninger i samfunn forandrer seg, og at når alle vet da, at det er gærent, liksom, og alle vet at det er lov å si nei på et hvilket som helst tidspunkt, og det er, alle vet at du skal egentlig respektere det, sånn at når du ikke respekterer likevel, så vet du i hvert fall at du gjør noe gærent. Da. Mm. For det tror jeg faktisk, man kan godt si, liksom, har du vet om du gjør det, men nei, så enkelt er det faktisk ikke. Liksom. Det, jeg tror at for, i en del tilfeller så kan det være sånn at folk er reelt usikre på det de gjorde var ok eller ikke, liksom. Det tror jeg faktisk. Og vi må ikke forenkle det ved å si at liksom, hallo, du vet om du er en gris, for at sånn er det ikke, liksom. Og den samtalen må vi også ha hvis vi skal komme noen vei, da. Vi kan på en måte ikke ha sånne enkle kategorier, rett og feil, dum og lur, liksom. Det går ikke. Og de samtalene der som er så nyanserte og som tar alle aspekter ved det, og som på en måte kanskje heller ikke er for politisert, hvis du skjønner. For hvis det blir veldig sånn rett og galt og god og ond diskusjoner, så stopper det opp da. Man må ha alle de nyansene. Men tenker du at det er sånn signaleffekter innenfor, som vi snakket om jussfeltet tidligere i dag, for eksempel en samtykkelov, har det noe for seg? Ja, jeg tror det har noe for seg. Ikke på den måten, for parodien der blir jo liksom, skal man skrive under på en kontrakt? Og det er jo selvfølgelig ikke det det er snakk om. Det det er snakk om er på en måte et signal, ikke sant, fra samfunnet om at det må være veldig klart at det er et samtykke, liksom. Og alle vet det, og alle har det med seg i bakhuet. Ideelt sett, og det er kanskje med på å rydde opp i en del situasjoner, fordi det er et så klart signal. En sammenlignbar størrelse for så vidt er jo dette her med forbud mot kjøp av seksuelle tjenester, ikke sant? Og det er jo klart, det kommer jo ikke til null, men så vidt jeg vet, så er det god grunn til å tenke at det har blitt mindre, fordi det er så veldig klart at du vet at det er feil, liksom. Eller at veldig mange ser på det som gærent, da, og da blir det annerledes, og det har jeg tro på. Så har du også en nullvisjon innenfor, altså på psykisk helse, på selvmord. Mm. Og der, det er vel kanskje noe av det samme, at det er ikke en straff som hjelper, men det å snakke om ting, som får det opp i offentlige samtalen. Ja, ikke sant? Og måten man snakker om det, og det å liksom normalisere det å snakke om det, og på en måte åpne opp disse tabukammerne, da, det er veldig... tro på. Det er mulig det er litt sånn naivt, men jeg har tro på det da. Men det sammenligningen med selvmord er ikke så dum, fordi noe man ofte i... Det er en veldig vanskelig vitenskap å forutsi hvem som skal og ikke skal ta sitt eget liv. En mulig vitenskap, men en ting man anser som en beskyttende faktor ofte er jo nettopp religion, fordi i mange religioner så er det en straff i å, for eksempel i islam, i å ta sitt eget liv. Mm. Og det i seg selv kan, siden det anses som en objektivt negativ handling, at loven, den loven du følger sier at dette skal du ikke gjøre, så kan det pushe deg til å ikke gjøre det. Mm. Jeg tenker det er litt det samme som en samtykkelov, at det handler bare om å ha det veldig tydelig at dette er en lov, dette er ikke synsing, dette er ikke gråsoneland. Sånn her er det objektivt sett, og hvis du er på feil side av streken, så er du på feil side av streken, som å stjele eller innbrudd eller noen andre ting hvor du er på feil side av streken. Mm. Ja, det er en interessant sammenligning, fordi at det at en religion forbyr selvmord, da, det er at religionen sier at livet ditt er ikke ditt, det er ikke du som eier det. Du rår ikke over det, liksom. Det er ikke lov for deg å disponere livet ditt på den måten. Og på samme måte i en samtykkelov, ikke sant? Og du sier at liksom, den andres kropp er ikke din eiendom, du har ikke noen rettigheter overfor en annens kropp, liksom. Det er ikke opp til deg.
Og det er veldig tydelig. Det er faktisk ikke opp til deg å bestemme om dette her var bra eller ikke. Det er den andre som bestemmer det. Ikke sant? Og så er det selvfølgelig ikke da noe Guds øye som passer på deg, men du har det øyet på deg likevel da. Mm-hmm.